Gjør det? Ok. Da vi på scenen. Det har akkurat kommet resultat, og etter hvert så håper vi at vi kommer oss bort til Margaret også. Men på vei bort dit så skal vi jobbe oss gjennom resten av artistene. Forhåpentlig så får vi oss en liten prat med flesteparten av dem. Ser at Sirkus Eliassen står og snakker med selveste programlederen, men der vi ferdig, så vi hiver oss ut. Ja, vi havde i den. Hej. Vi har fået en liten prat. Ja. Det var det. Er det en bra låt? Ja, jeg kan bare begynne der. Er det bedre enn noen her? Tre, ja. Hvordan har det vært? Det jo Lise Kappel igjen. Ja. Så masse. Og, ja, det har vært kult å bli kjent med andre folk. Og få spill her i Oslo Spektrum, minst. Ja. Ja. Største giggen dere har gjort noen gang. Men vi har ikke sammen som vi har. Største indørs giggen dere har gjort noen gang. Ja. Var låta dere spesialskrevet til Grand Prix? Ja, hele konseptet og tanken og alt var tenkt at det var en gang. Ja, ja, for det jo ganske likt, eller veldig likt det dere har gjort. Ellers så, så det jo deres. Ja, det jo vores, det jo vores nå. Ja, det det. Det jo liksom vores fri på Melodi Grand Prix. Det jo veldig mange som går litt fra sin egen stil for å få ut noe mer, ja, mer riktig. Ja, vi føler jo at vi har gjort det litt da. Men, ja, ikke spist. Nei. Hva synes dere på minnet? Veldig fortjent, ja. Veldig glad for det som vann, og jeg tror det går veldig bra i Europa. Du tror det? Ja. Ja. Det ganske mange på Facebook her har sett som allerede hintet til Oslo 2014. Oslo i? 2014. Ja. Ja, at det kan bli en vinner. Ja, det er veldig glad. Hvilke planer har dere videre? Nå, det blir, vi har masse planer. Vi skal gi oss flere singler. Vi driver og jobber i studio nå med masse greier, og vi skal turnere masse i sommer. Mest i Norge, eller? Ja. Ja. Kommer det noen turnéplan etter hvert? Er det sommer? Ja, det blir akkurat. Ja. Vi har ikke sutt alt enda, og vi har ikke offentlig opp det mye som er hemmelig av altså, festival og sånt, men det kommer etter hvert. Ok. Gratulerer med innsatsen. Det var kjempebra. Tusen takk for det. Vi koser oss med det. Det er bra. Takk.